Litt som ACDC, vet du. Ja, det er jeg har det i klipperskuffen og... Ja, kjempebra. Bare legger den i plast, og så legger den ut. Nei, altså hardrock i Haugesund. Jeg spilte i band, så vi trodde vel kanskje at vi var hardrockband. Og vi spilte jo mer sånn 80-talls metal og sånt, kanskje litt Judas Priest inspirert og sånt så der da. Jeg husker at jeg tenkte at jeg kunne tenkt meg å spille dobbelt så hardt som Motorhead. Hvordan det hadde vært, det hadde kanskje vært litt løye, tenkte jeg, med meg selv når jeg startet opp for lenge siden. Men det var jo de som faktisk gjorde det da, så øvde der i kjelleren på Slakthuset, og vi hevet jo litt øyenbrynene våre og lurte på hvor alt den energien og dette her kom fra. For det var jo kanskje litt råere enn det som jeg egentlig var vant med da. Vi som spilte vanlige hardrock. Gamle Slakthuset sin plass i historien her er jo helt sentral. Så kan du jo tenke liksom, kontrafaktisk og hva hadde skjedd hvis det ikke var der og sånt. Men jeg tror ikke vi hadde hatt... altså, oddsene for at en slave hadde fantes uten Gamle Slakthuset er jo... Den er forsvinnende liten. Ja, det er mikroskopiske. Traff på Grutle der, bandet mitt øvde der. Det var der en gikk, liksom, og de fete folka i byen som spilte instrumenter, sånn, de hadde bandene sine der. De første spillejobbene sine der, altså det var jo alltid en sånn der... Det var jo vår første spill i år, ja, natt til 1. mai. Natt til 1. mai, ja. Det var sånn natt til 1. mai rock, og så var det jo noe romjulsrock alltid, og hvis du ville sette på en konsert så var jo det mulig, ikke sant? Så alle fikk jo prøve seg der før en gjerne fikk en spillejobb på en festival eller en pub eller hva som helst da. Slakthuset er jo annerledes nå enn det var før. Altså når det åpnet så var det jo et grendahus egentlig for byen. Nå, i moderne tid, har blitt et kulturhus. Og nå kaller vi det jo Gamle Slakthuset kulturhus. Masse musikk, masse kultur, masse ungdom. Masse politisk engasjert ungdom. Så det er et lite kraftsenter i Haugesund. Det geniale de gjorde på Slakthuset var jo at de satte av en hele kjeller og bygde masse øvingsrom i en og samme etasje med en inngangsdør. Og der kunne øve 9 band på likt, altså på samme dagen. Og alle møttes jo i døra, eller i dette lille oppholdsrommet. Er det her, eller? Nei. Nei, altså, jeg ble veldig forvirret selv, faktisk. What the? Er det inn der, kanskje? Her er det. Her gikk vi inn før, ja. Ja, der, ja. Det lukter akkurat likt, synes jeg. Her ser og lukter det helt likt. Det var ganske kjekt. Vakkert. Hva rom var dere øvd i da, som regel? Hæ? Hva rom var dere øvd i som regel? Vi øvde... Begynte der, endte opp der. Nei, og motsatt. Motsatt, ja. Var ikke første øvinga der? Første øvinga var der. Ja. Men på slutten så øvde vi der. Det rosa rommet, heter det da? Ja. Det til venstre, var det rosa? Ja. Ganske rart å være her tilbake. Jeg må innrømme, jeg har sikkert ikke vært den her på 20 år, men jeg merket til og med en gang jeg kom inn her at det lukter på en måte sitter i veggene, så det er sånn det er tilbake i historien, dette her, den naturen her. Så her satt en Frode, og Kai Jonny, selvfølgelig. Jeg stod der. Du tror jeg stod... Ja, du står akkurat der du stod, helt instinktivt. Jeg fant sin plass med en gang. Bare så høy da. Det er crazy, altså. Crazy! Men av den musikken som dere lagde, da har jeg øvd på, er det noe av det som... Altså, det ble det som ble en slave, liksom? Ja, de spiller det... Flere av låtene ennå, liksom? Ja, 2 av de fra demo 290 er jo i livesettet. Ja. Titt og ofte. De 2 første EP-en, demoen, EP'en og de 2 første fullengderne ble jo lagt mens dere var her? Ja, i dette rommet her. Til og med Frost? Til og med Frost, og Eld, det lagte vi vel 70% av inne på det rosa rommet. Ja. Her spilte vi jo inn første Phobia-demoene og første Enslaved-promoen. Ja, for det var noe av det første som skjedde, det når det ble studiorom, på en måte.
Første vi spilte inn, det var en sånn Rockekjelleren-kassett, et sånt bidrag til Rockekjelleren 1990. Ja, jeg husker det. Det var med Fobia. Det var Fobia, ja. Jeg hadde aldri hatt en musikalsk karriere, hadde ikke vært for Gamle Slakthuset. Vi øvde her, og vi hang her, og altså, tilværelsen, hverdagen var her. Sant? Om vi ikke øvde selv, så var vi her nede og hørte på andre som øvde. Vi satt her og planla neste steg med Fobia. Ja, vi fikk låne utstyr her, vi hadde øvingslokale, vi betalte ingenting. Altså, det var jo en utopi for unge musikanter, liksom. Kontrollen må jeg nesten kikke her inne. Her har det skjedd saker. Og siste innspillingen vi gjorde her var vel en sånn promosak i 94. Før vi spilte en Frost-plato. Men det var en sånn 8-spors... hva faen var det? Fostex? Fostex, ja. Svarte med rød skrift. Ok, ja. Såpass. Ja, kult. Det var fin, synes jeg. Ja. Passet veldig. Den hang jeg opp på første innspillingen her i 91. I etterkant. Det var farmor som vevde det. Nei da. Jeg tuller. Far. Favoritthistorien min herfra tror jeg er fyrstikknipsing, vet ikke det, gutter? Fyrstikknipsingen var jo legendarisk. Hva var det? Jeg satt med en lørdag. Jeg satt cirka her, tror jeg. Så hadde jeg noen enorme army boots. Av en eller annen grunn. Ja, det var sånne som vi kalte for ekonskammerer. Var det det, ja? Det var sånn med metallplater, tror jeg. Metallplater. Ja. Vi kledde oss jævlig at du skremte ekon når du gikk i skogen. Satt og koste oss og kjede oss en eller annen pause. Og så hadde jeg jo nettopp lært meg. Drev vi jo med fyrstikker da, satt og knipsa. Det skulle jeg hovedsakelig drive med utendørs, men jeg hadde ikke kommet så langt og tenkt på det. Du satte fyrstikker liksom mot den her, og så skulle det liksom bli en sånn liten flamme. Så satt jeg og knipsa det opp i en sånn metallbøtte her da. Men der var det jo noen papirgreier, et eller annet i bunnen. Det var det. Plutselig så bare sa det fuff. Og så gikk det i 2 sekunder, og så gikk alarmen. Og så tenkte vi må jo få slokka faenskapet. Så tråkket jeg opp i med dette litt for store bootsene, og de satt jo dønn fast. På foten liksom, med flammer. Så jeg hoppet jo rundt her med den brennende bøtta. Og så kom Arnold løpende. Hva skjer liksom? Og så kom brannvesenet til slutt da. Brannbil kommer, så er det. Det er falsk alarm, altså. Da er det komfortutbøtt da. Det er egentlig et spennende av det på slutten, for først prøvde jeg å ta den av, og da koket den av, sant? Så dro jeg med Ivar ut der, så sto Ivar der, foten hans gikk som en kanin, og så au! Da var jeg sånn, så sparket av ut på gata. Så når den rullet nedover, så kom jo Arnold i full firespray. Og så kom Moa brannvesenet. Det var jo litt stilig. Skammer og skrek over etterpå. Ja, det var veldig sånn kiste. Fra liksom total apati og tomme blikk til full panikk og lyd og... Ja, Det er heavy metal. Det er metal. det var ganske metal. Her er det siste øvingslokalet vi hadde på Gamle Slakthuset. Det virker en god del mindre nå da. Er det bare jeg som er mye større? Jeg tror det har blitt mindre, altså. Jeg er ganske sikker på det. Ja. Vi hadde i hvert fall, her satt Harald Magne Revheim og spilte trommer. Med sologitar-ansikt. Det er viktig for en trommis. Ja. Før så var det rosa farge på veggen, så det heter jo Rosa-rommet. Så vi hadde altså hatt øvingslokale på et rosa rom i 2 år. Det er litt stilig. Ja. Det er jo ganske rart å se nå, liksom at, for eksempel, det var den logoen vi brukte på den tiden. Den utgaven av festivalen som er Beyond the Gates, festivalen i Bergen, som da vedkommende så hadde rommet her nå og tydeligvis vært der eller et eller annet. Og da fremførte vi Virkelig Revelli, som var den platen vi spilte inn i 93. Spilte inn i 93, ja. Kom ut i 94. Så det er jo litt speisa at den platen der ble laget her. Når han liksom plakatmateriale. De levde nok litt på siden av på en måte det vanlige musikkmiljøet, og fikk seg platekontrakt og ga ut musikk og sånn. Og jeg husker på
jeg husker ikke helt årstall, men sier at det kan ha vært i 95-96 eller rundt der. Så var jeg i Paris og gikk innom en stor Virgin platebutikk som lå på Champs-Élysées, som selvfølgelig er nedlagt for lenge siden, og der var det liksom katalogisert en metal og heavy musikk, og jeg tenkte jeg må jo inn i den avdelingen og kikke, og liksom alfabetisk, og så de store bandene, Deep Purple og Kiss, og liksom disse her, de hadde egne liksom labler da, eller så stod det alfabetisk. Og av alle ting, og da fikk jeg liksom en litt sånn oppvåkning der. På under så hadde Enslaved egen label på platebutikken i Paris der. Og jeg tenkte liksom, ja, det var både med stolthet og kanskje litt fascinasjon og undring at det liksom, i Paris på 90-tallet, plutselig der så har Enslaved egen label i den platebutikken. Ja, det må jeg si, jeg var rett og slett litt stolt av å gå der og kikke at de faktisk var så store. Det tror jeg ikke hverken jeg eller mange andre var klar over på den tiden. Jeg husker vi reiste på Dynamo-festivalen i Nederland. Så var verdens største metalfestival på den tiden, mener jeg. Og jeg husker, det var jo norske flagg overalt når vi kom der. Vi tenkte jo, wow, mye norske folk her, og begynte å snakke, men det var ikke en mann som kunne norsk. Og når de forstod vi var fra Norge, så har jeg aldri sett så mye øvelse hagla mot deg. Og da var det jo flere der som faktisk sa de gikk og lærte seg norsk for å kunne forstå, spesielt de black metal-bandene som sang på norsk, og liksom kommunisere med dem. Og det var helt, og bare når vi sa med kjente typer, altså, Kjetil Gruttel og sånn, så var det nesten så de datt om, liksom. Og det, for oss var det helt sånn, ja, det ble jo spesielt. Og vi tenkte jo på de folkene som har sitt på gamle slakthus og vokst opp rundt der, og egentlig ikke noen sånn wow-faktor på den måten. Men det er jo ganske fascinerende å se hvor stort det er for mange i utlandet, ja. Bathory, selvfølgelig. Den er jo en gammel favoritt. Ja, sant? Gamlingene tatoverte den på seg, og Ja. ungdommen har det på veggen. Opeth har vi jo vært på 2 turnéer med. En i USA, Kanada og en i Europa. Marduk, det var jo med reiste sammen med på første turneen i 1995. Winter War. Ja, det var den, ja. I 95. Ellers har vi jo spilt med ja, Sodom Creator. Aldri spilt med AC/DC. Så dette var ganske sånn meta, full circle. Det er gode minner. Jækla kjekt å være her. Det må jeg si. Veldig, også kult at jeg holder på med. Nå er jo ikke det akkurat nye band som holder på. De bandene som holder på her nå er jo like gamle som oss. Men at det fortsatt er liksom i aktivitet er jo dødsfett. Altså, jeg var jo diskjockey på den tiden og spilte mye ute og sånn. Og så var det der, liksom, jeg hadde sånn huskelapp på kjøkken hos meg, husk å legge ut nøkkel. Så kom jeg hjem med sånn, og ja, så var nøkkel til Enslaved, ja. Så ut i postkassen. Jeg husker det som regel. Ja. Det var jo før 99,98% av befolkningen var DJ, så det. Ja, det var egentlig det. Ja, det var jo et poeng. Det var jo det. Storsalen. Skal vi rekonstruere første gang jeg traff deg? Nei, takk. Nei. Men det var her borte, da. Var det under konsert? Ja, Witchhammer og Arch spilte. Ja. Eirik og Håkson. Ja, men jeg tror det var under Witchhammer, altså. Ja, før han. Ja, forbandet, så det spilte her. Jeg hoppet opp på scenen, og så stage-diver jeg over 200 folk. Jeg stod her, da. Og så traff jeg han. Så høy. Doink. Det var første gang jeg traff han. Det var 16. april 1989. Skalle mot skalle. Men hva skjedde så da? Slåss dere, eller ble dere venner? Nei, det var... Han var ganske liten, altså, som sagt, så... Jeg tror ikke jeg vurderte noe slåssing. Jeg var spurt om det gikk greit, og så svarte han, men det var jo en stund før han kom i stemmeskiftet, så jeg var ikke helt sikker på om det var en liten jente eller en liten gutt. Men jeg stablet med mennesker på bein og ga en klapp på skuldre. Du ble jo lett over at ikke du hadde skallet ned en liten jente. Ja, men jeg visste jo ikke det før et par år etterpå. Ja, ble dere venner fra den kvelden? Ja, da var vi liksom bekjente. Tidligere på dagen så gikk forbi her, kom forfatterne, og de bodde jo borte i enden av gata.
Gikk forbi her og hørte jævla fet metal. Gikk inn her og stod og hoppte og prøvde å klatre opp og kikke inn her. Så hadde de lydsjekk. Og så var det en av de som så og kom ut og må komme i kveld da. Ja. Men så skjønte jeg det at det var alderen jeg var i tvil om. Men da var det fri aldersgrense. Så kom vi tilbake på kvelden og så. Det var derfor du kom tilbake, ellers hadde du ikke kommet faktisk. Ja. Jeg visste ikke om konserten, nei. Så du kunne blitt jazzmusiker i stedet? Kunne blitt jazz? Ja. Nei, jo. Jeg kunne blitt jazzmusiker. Så jeg lenger bort i gata og hørt. Du er jo blitt jazzmusiker nå, nesten. Ja, nå er jeg jo jazzmusiker. Kunstner da. Vi spilte her på de første konsertene i alle fall, og så spilte vi på en scene som heter Saualoftet på de siste konsertene. Det ligger der oppe. Kan ta en kikk opp. Skal vi kikke på Saualoftet? Jeg var ikke så bevandret i den der ekstreme metal-sjangeren, men mange av bandene som øvde her hadde jo forhold og kjennskap til band som Emperor og forskjellige sånne av de store norske ekstrem-metal-bandene på 90-tallet, og satte meg i kontakt med de, og vi fikk booka de til spillejobber. Da var det et sted oppe i lokalen her som heter Saualoftet, som var på en måte konsertscenen, intim konsertscenen, og der var det heftige ting som skjedde på konsertfronten. Jeg var litt mer sånn puddelrock-fyr og likte Stage Dolls og TNT og Bon Jovi, og det var en helt annen sjanger som kom kjørende i varebiler fra Østland og Hedmarken, og jeg vet ikke hvor de kom fra, med liksminka og avkutta sauehover på scenen, og lys, talgalys, og det var svart, og det var, ja, men det var et miljø, og det fungerte på alle slags mulige måter. Det var aldri noe sjau eller noe trøbbel, eller ja, og jeg tror egentlig så har det alltid vært et slags sterkt type metal-miljø i Haugesund Karmøy, og det er noe som, uten å trekke parallellene for langt, men altså, det er ikke tilfeldig at Carmageddon ble startet på Karmøy. Altså, det er liksom, den sjangeren har nok stått sterkt her i distriktet alltid, tenker jeg. Det var jo et spredt miljø på en måte. Først var det på Karmøy, du hadde liksom sånn gjenger både i Koppak, Åkra og Skudenes og Håvik, husker jeg, og Avaldsnes. Så vi kjente jo hverandre, begynte å kjenne hverandre mye, men det var liksom når du begynte å gå litt på konserter på typisk gamle slakthus og sånn, så begynte du å treffe folk fra Haugesund og Sveio og diverse andre plasser. Så det var sterkt, men det var ekstremt spredt. Det var lite samlende på en måte på den tiden, husker jeg. Og det gjorde jo at det bandt litt sammen under konserter på spesielt gamle slakthus og Røde Korshus i Kopervik. Scenen, var den her? Her. Der, ja. Og så var jo inngangen til konserten. Stemmer det, ja. Og der du kom opp. Og her var det jo... Scenen var her, og så henger lysveien. Det henger jo enda, så det er festene. Det var kult å spille her, da. Fett lokale. Det var så tett, liksom. Ja. Ja, her har ikke vi vært siden 1994. Nei. Det var vel sist vi spilte her. Det var her det kuleste, det kjekkeste konsertene var, for her ble det jo faktisk litt intimt. Ja. Her så vi Equinox, husker du det? Ja. Det var her inngangen til konsertene var. Ja, det er ganske kult å være her igjen, altså. Her var det, ja, selvfølgelig. Det er veldig kult å være tilbake. Både fordi vi har spilt her, men også sett bra konserter her. Altså. Equinox, han nevnte noe nettopp, var helt suverent der oppe. Og her var faktisk første konserten med syntist. Steinar Frakturus. Steinar Frakturus spilte synt med oss på en konsert. Releasepartiet til Frost i 1994. En Gorgård spilte support. Good times, altså. Ja, det er veldig. Det var forfriskende. Men alt var... nå har de jo malt alt hvitt, for alt var svart. Det var det, sant? Ja. Er dere litt sånn nostalgisk anlagt, liksom? At en får litt sånn... Ja, det vil jeg si. Ja.
får det sånne vibber. Liksom. Ja, absolutt. Ja, det blir ikke bare sånn nostalgitripp, det blir på en måte det blir mer historie enn nostalgi på en måte. Levende historie. Og det var her! Det har jo skjedd utrolig mye kult innenfor disse murene da. Ikke bare for vår del heller, det er jo fantastisk. Tror du kan få det i telefonkatalogen? Ivar Persen, levende museum. Visittkort. Men det ungdommene som går her i dag, Helge, er de alternative, eller er de mainstream, liksom? Nå er det alle mulige typer ungdom. Det er liksom kult å se, for når vi har konserter her, så er det liksom alle de der rocketrynene kommer. Men så kommer også alle de fineste jentene fra Varafjell og Hva dager er dette her? det er liksom alle typer. Sånn er det vel litt generelt rundt, virker det som, at subkulturene er liksom mer connecta på et vis. Folk driver liksom og Det er ikke så kraftige mainstream-kultur nå. Altså, alle tilhører jo på en måte en subkultur nå i større grad enn før. Når jeg jobbet her, så var jo det så ofte paradokset, fordi at du skulle lage noe for de ungdommene som ikke spilte på Verd, og ikke typisk fritidsklubb eller sånn. Og så samtidig da, så det eneste som ble spurt om i kommunemøter, det var jo ikke mange som brukte det. Så var det jo et paradoks, fordi at det er jo ikke... Hvis du skal ha 1000 mann her hver fredag, så er det bare å starte et diskotek. Altså hvis det er det som er poenget. Men poenget var på en måte... Det var en annen filosofi, men allikevel så ble besøkstallene på en måte lagt i grunn når du skulle få penger. På en måte. Det er jo klassikere. Ja, det er jo det, dessverre. Og det var dagens politikk. Men godt jobba, folkens, ja. Det er et utrolig bra aktivitetshus som har betydd uendelig mye for mange flere enn oss. Ja, de aller fleste som noensinne har startet band på Haugalandet og ja, i det hele tatt. Det er rett og slett kjempeviktig. Alle Haugesundsartistene har jo på et eller annet tidspunkt vært innom huset. Altså Vamp, Susanne Sund før. Alle disse har jo trødd gjennom gangene her. Men av en eller annen grunn så er det Enslaved som er liksom flaggskipet vårt da. Det er de vi liksom drar fram når vi skal skryte mest. Så når huset her fylte 30 år, så kunne vi jo hatt masse kule popstars ute i gården her. Men vi valgte å markere det med Enslaved da. Hvor vi heiv de opp på taket på huset og hadde en spektakulær forestilling. Hvor vi leide inn sånne lifter og heiste gitaristene opp og ned. Det var jo helt... Det var et deilig sirkus med fyrverkeri og hele greia. Så for oss er de det største. Jeg står på bakken. Du står på bakken? Jeg og meg og Arve skulle opp. Du og Arve i hver sin lift på siden. Ja. Jeg sto på bakken. Nettopp skulle kjøres opp der i røyk og full pakke. Og ja, det gikk jo som det måtte gå det. Nevnte Spinal Tap-faktoren. Men min lift ikke rikker på seg. Ikke i det hele tatt. Så sånn febril skroping inn i tåka der bare... Ja, virker ikke. Og så heldigvis så kikket han inn. Ja, det var sånn, vi kjørte vel introen 3 ganger eller noe sånt, og så... Men det var jo som forventet. Ja, selvfølgelig. Måtte jo være sånn. God kveld, gamle Slakthuset! Det hadde gått lang tid, liksom, vi hadde gjort mye greier, men bare å komme tilbake igjen der, så var det... Det var jo som om ikke det var gått så lang tid, egentlig. Spesiell opplevelse. Da liksom datteren min akkurat begynte å gå, så hun var med opp der, og hun kravlet rundt i flightcasene når vi rigget til lydsjekk. Det var litt sånn... Jeg var kanskje ikke så ung, nei.
at jeg nettopp har lært å gå når jeg begynte i Slakthuset, men likevel noe med det der, at ting fortsatt det samme, og kjekt å se at huset liksom ikke bare like vitalt, men kanskje mer, virker det. Her ser du bildet etter at liften begynte å virke igjen. Ja, det er bilder derifra, ja. Her var Spinal Tap-øyeblikket når andre gitaristen suste opp, mens min sto i røyken der, mens introen måtte settes på nytt igjen. Den Spellemannspris-overrekkelsen, ja. Det var jo selvfølgelig, vi var nominert for In Times. Sladrepressen var jo mer interessert i andre, altså kjendiser som Tommy Sharif og sånne som selger dekk og sånn ser på danseprogram og sånt da. Så vi fikk jo egentlig gå ganske i fred på denne røde løperen da. Sånn. Bortsett fra Haugesunds Avis. De måtte jo ha en prat selvfølgelig. Og vi hadde jo vært på Teddys, så klart. Hatt oss noen forfriskninger, og så var vi egentlig litt sånn flåsete da. Sånn der, hva vi skulle gjøre hvis vi vant prisen. Og da var det sånn, da skal vi gi han til gamle Slakthuset. Så vant vi selvfølgelig ikke prisen da. Nei, jeg gjorde ikke det. Ikke da, men så ble vi jo egentlig enige om at ok, skulle vi være så heldige og vinne den en eller annen gang i fremtiden, så skal vi gi han til gamle Slakthuset. Du har vel en hjemme? En hjemme, ja. Jeg har en hjemme, og så har vel Arve en hjemme. Ja. Og så har vi en på med kontoret. Mange har dere fått der? 5. Diplomer har vi. Det har jeg liksom i stova hjemme. Har en slags plan om å ta igjen Ansnesen en vakker dag. Han er hvert år, han. Han vet ikke om det blir 10 når det nærmer seg. I 2017 så vant vi en pris igjen for en plate som heter E. Og da var det jo egentlig bare til å ta kontakt med Helge Toft. Det var jo rørende, for at de fikk en tekstmelding om at de hadde en spellemannspris som de hadde lyst skulle være her. Jeg husker jeg gikk inn til sjefen min og sa det, og han var helt sånn oi. Det var jo som om Elvis Presley skulle komme inn døra, liksom. Så den er vi jo veldig kry for da. Det er veldig stas. I Spellemannshistorikken så er vi vel et av de få bandene som har 5 spellemenn, men vi er også et av de få bandene som har blitt bedt av en samlet presse om å flytte oss litt, for kjæresten til Jan Thomas kommer snart. Så vi har et par sånne rekorder. Vi har en del rekorder, altså. Jeg vil advare dere. Jeg vil advare dere, og det er mening. Så jeg sier bare, vær så god, Fobia!